til webinar her hos oss i Næringsforeningen i Trondheimsregionen. Vi skal i dag snakke om kommunikasjon internt og eksternt i lys av den situasjonen vi nå befinner oss i. Med oss har vi daglig leder og rådgiver i Berre kommunikasjonsbyrå. Lasse Berre, velkommen til deg. Hjertelig takk. Du har jo mye erfaring med blant annet kommunikasjon, og vi kan jo gå litt sånn rett på sak her. Hva er det som skal til for en leder å skape eller bevare et sånt samhold nå som vi nå ikke har de fysiske kontorlandskapet lenger? Altså, akkurat nå så er vi i en helt ny situasjon. Det gjelder oss alle sammen egentlig, og det er nå stormende. Vi er rett i en storm, og vi som driver selskapet befinner oss på en måte i våre respektive båter. Og lederne er på en måte kapteiner og bor i disse båtene, som er både stor og små. Men vi har alle de samme oppgavene og de samme prioriteringene egentlig. Først og fremst, nummer én, så er oppgaven vår å sørge for sikkerheten. At mannskapet ombord i båten er trygg. Og her har vi heldigvis fått relativt tydelige retningslinjer å forholde oss til fra myndighetene. Det har ført til at veldig mange av oss jobber i hjemmekontor. Og de som ikke gjør det, må i alle fall holde god avstand til hverandre der det er mulig. Og sånn kommunikasjonsmessig så er dette egentlig ganske lett å forholde seg til. Vi som ledere må gjøre det vi får beskjed om av våre ledere igjen, altså myndighetene, og så tilpasse det så godt som mulig til våre egne båter eller selskaper. Og det viktigste her er tydelige beskjeder. Som kaptein på en båt midt i en storm, så er det siste vi trenger, er utydelige beskjeder. Vi snakker ikke om bør eller kan, vi snakker om skal og må. Tydelighet er sånn alfa og omega for sikkerheten. Og den andre prioriteringen vi har etter sikkerheten, det er jo å påse at båten og utstyr ombord i båten tåler å stå i den stormen her så lenge som mulig. Vi må rasjonere forsyninger, mat, drikke og drivstoff. Og i et selskap så handler jo det for det aller meste om å ivareta økonomien. Vi må kanskje rasjonere og komme med alternative løsninger for disponering av de ressursene som vi har, og hos mange så har dette medført blant annet permitteringer. Om de ikke har gjort det, så har det i alle fall ført til en usikkerhet blant ansatte uansett. Folk lurer litt på hva er det egentlig som skjer. Og som kaptein på denne båten da, så har du jo på en måte værmeldingen å forholde til hvor lenge kommer jeg her til å være. Og værmeldingen er jo dessverre ikke alltid så pålitelig heller, og det er ikke noe heller. Men uansett, jo mer du vet, jo bedre avgjørelser kan du ta. Og fra et kommunikasjonsperspektiv da, så er det kjempeviktig nå at ledere samler så mye kvalitetssikret informasjon som overhodet mulig. Og så må vi sortere hva som er viktig for mannskapet, hva som ikke er så viktig, og kommunisere deretter. Vi kan være åpne om usikkerheten, og at den ikke har det endelige svaret bestandig, men også være veldig tydelig på at ledelsen gjør alt de kan for å sikre at denne båten kommer seg til havn når stormen er over. Og det ligger en fantastisk styrke i det å tilføre trygghet gjennom god kommunikasjon, rett og slett. Og den tredje prioriteringen vi har som kaptein på denne båten, som leder i dette selskapet, er å ta hensyn til dem rundt oss. Hvis du tar inn vann og du holder på å synke, så er det selvfølgelig riktig å sende ut nødsignaler. Da kan andre komme og hjelpe deg. Men hvis du ikke er i nød, så sender vi heller ikke ut de signalene. Så hva vi sier nå må være forankret i den informasjonen som vi har. Og det er veldig, veldig lett å få panikk når du kikker opp på høye bølger og båten befinner seg midt i en bølgedal. Men panikk er det farligste som kan skje akkurat nå. Og signaliserer du panikk, så mister du tillit, både internt og eksternt. Så nå må man vise at man tar situasjonen på alvor, og at man ikke får panikk. Både kunder og marked rundt deg har full forståelse for denne situasjonen. Og det å vise at en gjør alt en kan for å komme seg trygt i havn, er veldig viktig kommunikasjon til markedet rundt akkurat nå. Så for å svare på spørsmålet ditt egentlig da, så lenge du er tydelig og baserer kommunikasjonen din på så god informasjon som mulig,
og vise at du har oversikt over situasjonen. Hva enn den er for din båt, for ditt selskap. Da kan jeg love deg at markedet og mannskapet ditt, altså ansatte, vil føle et sterkere samhold i denne situasjonen enn hva de har gjort kanskje noen gang før. Så langt svar kanskje, men det er en kompleks situasjon vi er i nå. Det er det jo, langt men givende svar. Det er jo veldig mye å ta tak i her, og som leder da, så vil man jo kanskje være veldig tilgjengelig. Også nå som det går over digitalt. Hva er, etter din mening, den digitale versjonen av min dør er alltid åpen? På en måte så er min dør enda mer åpen nå enn den har vært før. Fordi før så har jeg ofte vært ute i møter. Vært ikke til stede blant de ansatte. Vi i Berre, vi bruker Zoom, som er et videoverktøy da, som, sånn som Skype og Teams og Hangouts og hva det nå skulle være. Og der vet hele organisasjonen at det bare er å ta kontakt når som helst. Og vår administrasjonsleder, Monica, hun ringer også rundt og snakker individuelt med alle ansatte hver dag. Og så ofte som mulig. Og det gjør også da, på en måte, rom da, for å lufte bekymringer eller spørsmål som en vanligvis da, forstilt ved å stikke innom kontoret. Så sånn sett så er døra enda mer åpen, og man er på en måte mer tilgjengelig nå enn før, så lenge organisasjonen er klar over det. Ja, det er jo veldig, veldig spennende og godt og betryggende å høre, ikke minst da. Men nå som mange jobber hjemmefra, som på en måte kanskje fra før er kjent som en fritidsarena, det er der det går når du liksom er ferdig da, etter en lang dag. Hva er det ledere kan gjøre da for å holde de rutinene, motivasjonen og ikke minst fokus da, i gang hos alle medarbeidere? Altså, dette her er en helt vilt annerledes situasjon for veldig, veldig mange, for de aller, aller fleste for oss. Og nå gjelder vel det å være forståelsesfull og raus mer enn noen gang. Det er en ny hverdag for oss alle sammen, og tålmodighet er vel kanskje den viktigste egenskapen en kan ha akkurat nå. Og det gjelder jo oss alle sammen også. Men som leder da, så kan det være vanskelig å ta stilling kanskje til selskapets situasjon, og altså hvordan situasjonen er nå, hvordan den kanskje blir, og de sikkerhetene og usikkerhetene rundt det. Hva er det man som leder skal eller bør formidle til alle medarbeiderne da? Altså, det her er vanskelig. Men alle ansatte trenger ikke å vite alle detaljer til hver tid. Og det betyr ikke at du skal holde tilbake noe viktig eller holde noe skjult, men det betyr at du skal hjelpe og sortere hva som er viktig. Hvis vi for eksempel ser på all informasjon som kommer frem i media og i sosiale medier for tida, så oppstår det forvirring blant folk flest når de ikke vet helt hva de skal forholde seg til. Selv altså redaktørstyrte medier sliter akkurat nå. Det er rett og slett veldig vanskelig å navigere i så ukjente farvann som vi er i nå, for å ta nok en selemetafor. Vi får informasjon via sosiale medier og vanlige tradisjonelle medier, også fra andre land, og så begynner vi å ta avgjørelser, og så begynner vi å kommunisere dem mellom her, på hvordan vi skal forholde oss til situasjonen, basert på for eksempel beslutninger som er tatt i et annet land. Og noen land har karantene, det er ikke engang lov til å gå ut, ikke sant? Og når du da får for mye informasjon som ikke er kvalitetssikret, oppstår det problematiske situasjoner. Folk blir redd, folk er redd, veldig forståelsesfullt. Og når du er redd, så er det veldig lett å bli veldig sint, for eksempel. Og så skaper det en usikkerhet for alle sammen, både dem som er sint og dem som blir kjeftet på, og så blir det fort kaos. Og derfor så er det veldig viktig å holde tunga bein til munnen akkurat nå. For det er veldig viktig at som leder da, at du kommuniserer riktig informasjon til enhver tid, og kommuniserer til dine ansatte en tydelighet basert på kvalitetssikret informasjon. Det er viktigere enn noen gang, og derfor så må du som leder få med deg så mye informasjon som mulig, og så sortere den, og passe på at det viktige kommer til de ansatte. De trenger ikke å vite absolutt alt hele tiden, men sortere det sånn at det skaper en trygghet for de ansatte. Trygghet er jo viktig, og mye av det som preges i situasjonen i dag er jo kanskje akkurat det her med usikkerhet også, da. Og særlig hvis man er vant til å ha veldig trygge rammer. Og hva kan man som leder da gjøre for å skape på en måte den tryggheten her og sette de rammene i en digital verden? Jeg kan si det ofte nok. Tydelighet, men varm og forståelsesfull. For mannskapet ombord i båten din, så skal du være en kaptein som vises
Og du skal også, som man skal føle deg trygg på at din kaptein gjør det han eller hun kan for å få båten trygt i havn og få selskapet over denne stormen. Så vær til stede, men vær tydelig, varm og forståelsesfull egentlig. Men hva med markedsføring og kommunikasjon utad sånn sett? Bør man i dag holde seg unna markedsføringskampanjer, eller skal man gjennomføre hvis man har planlagt noe? Hvordan tar man stilling til det? Altså du må ikke nødvendigvis gjennomføre hvis du har planlagt noe som ikke passer til situasjonen. Men jeg synes absolutt du skal fortsette å kommunisere også det som er kampanjearbeid. Det er klart at det er effektiv kommunikasjon. Se for eksempel på det som har skjedd med forretninger som Gulating og Alma Mater i Byhaven for eksempel. De tilbyr produktene sine levert hjem nå under denne perioden og opplever egentlig da en økning i omsetning. Og hvis de ikke hadde kommunisert det ut i form av en kampanje, så ville det heller aldri ha skjedd. Og den omsetningen som de får nå, den er med på å ruste dem for videre drift. Så det er klart du skal kommunisere, det er klart du skal markedsføre det som er relevant for at du skal kunne ivareta da det vi snakket om i sted, sikkerheten nummer én. Nummer to er jo å passe på at du disponerer altså økonomien og får så solid økonomi som forutsetningene er akkurat nå for å komme deg videre. Så fortsett å kommunisere definitivt. Så hva når man nå markedsfører sin egen butikk, la oss si en klesbutikk, gjennomfører en markedsføringskampanje? Er det da en liten sånn konflikt med det her samfunnsansvarbiten når man da på en måte oppfordrer kunder til å komme i butikk, men samtidig sier myndighetene at man ikke skal være mange på ett og samme sted? Det kan være det, men det er klart at hvis vi, det gjelder egentlig som vi snakket om i sted, vi må forholde oss til de retningslinjene som er gitt av myndighetene, av lederne våre, og da må vi forholde oss til den informasjonen som er reell og kvalitetssikret. Så forholder vi oss til det, så må vi operere innenfor de rammene. Og hvis de rammene gir åpning for at det kan være noen til stede, med god avstand og så videre, så er det det. Og inntil videre, så må vi egentlig bare forholde oss til den informasjonen vi har fått, egentlig. Ja, og apropos informasjon, så er det veldig mange gode tips som kommer her, og man skal jo gjerne informere, og man får også mye informasjon, men kan det bli for mye? Kan det bli mas? Ja, definitivt. Ja. Noen gang så kan det definitivt bli for mye informasjon. Men det er en veldig, veldig vanskelig balansegang, fordi det som er verre enn for mye informasjon, er for lite informasjon. Da blir du enda mer utrygg. Så man må balansere det hele veien. Men ja, det kan bli for mye, men det er bedre at det er for mye enn at det er for lite. Ja, det kommer jo mange utfordringer som vi har vært inne på, men veldig mange nye muligheter også. Bør ledere nå være innstilt på noen nye målgrupper og kanskje på nye måter også? Ja, definitivt. Og der synes jeg jo at hvis vi ser det som skjedde i helga, for eksempel, Roar Hildon, han driver da to rom og kjøkken. Han driver absolutt ikke med hverken drive-thru eller takeaway, mens sist helg så åpnet han for levering av en gryte. Bestilling på nett, drive-thru i Karl Johans gate, og 400 personer har bestilt takeaway fra to rom og kjøkken. Han har garantert nådd nye målgrupper med dette her, og det er klart at selv om situasjonen er ekstrem for oss alle sammen, og for veldig mange så er den helt tragisk selvfølgelig, men vi kommer til å komme oss igjennom det her også. Det er jeg helt sikker på, det vet vi at vi gjør. Og det er noe med at når vi kommer i en sånn situasjon som dette her, vi som jobber kreativt til daglig, vi vet at jo trangere rammer du får på det å tenke alternativt, jo lettere på en måte er det å tenke utenfor den boksen du får. Og tenk annerledes. Nå har vi i en periode stått på en veranda uten rekkverk, høyt oppe i lufta, og det har vært veldig, veldig utrygt. Nå begynner vi å få opp rammer på hva vi kan forholde oss til. Myndighetene har blitt mye, mye tydeligere hvordan ting henger sammen, og da må vi tenke innenfor de rammene. Jo smalere disse kreative rammene blir, jo enklere som sagt er det å forholde seg til dem, så lenge de er trygge. Og da må vi tenke annerledes. Som for eksempel da Roar gjorde på to rom og kjøkken. Og det er åpning for veldig mange andre også. For mange bedrifter er det dessverre ikke sånn. Selvfølgelig, det er krise uansett. Men hos en del så er det fortsatt muligheter. Og da må vi se at vi må tenke litt annerledes. Vi må ta inn informasjonen vi har. Og da handler det om ta til deg mye informasjon, kvalitetssikker informasjon, og så bruk det så godt som mulig. Så skal vi komme oss gjennom dette her og
kommer vi oss ut på andre siden med god kommunikasjon. Ja, det er jo viktig at vi er positive her også. For mange så oppleves det her som en ny situasjon, men kan vi egentlig lære noe av tidligere lignende situasjoner? Eller er det på en måte at dette her er helt unikt? Det er unikt på mange måter. Altså, dette her ligner vel mest sikkert på spanskesyken i 1918, og det var ikke så mange av oss som var rundt da. Men det er klart at krisesituasjoner gjør at behovet for tydelig lederskap og det å gå foran med som gode eksempler er viktig når det kommer til kommunikasjon. Selv så bodde jeg i Kalifornien i 94, da det store jordskjelvet var der. Masse mennesker som gikk i vei, og det føltes veldig utrygt. Og på mange måter så kjenner jeg litt på den samme frykten nå som jeg kjente på den gangen. Altså bygninger rast sammen, veier rast sammen, og man var redd for å gå ut på mange måter. Og den gangen så var det Bill Clinton som var president. Og jeg husker kjempegodt når han kom til Los Angeles og stilte seg og holdt en pressekonferanse under en motorvei som tilsynelatende så ut som han kom til å rase sammen, og han avholdt pressekonferansen sin stående på et sted som var det du oppfattet det som en veldig farlig plass å være. Men han gikk foran som et eksempel som sto i det og som sa at jeg tør å gjøre dette her, og da så folk at de må kunne gjøre det, og det tror jeg blir kjempeviktig å gå at de som i lederposisjoner, er det ledere av selskaper, myndighetene, går foran som eksempler basert på kvalitetssikret informasjon fremover, gjør at vi kan gå videre, og så kan vi fortest mulig komme oss tilbake til de trygge rammene som vi har hatt før. Det kommer til å ta tid, men da må noen gå foran, og det vil være lederne og måten de kommuniserer på. Kjempebra. Tusen hjertelig takk for at du var her og delte både erfaring og kunnskap med meg og våre seere. Vi kommer tilbake med flere webinarer her i Næringsforeningen. Bare å følge med.